Om du så naiv at du tror at du har noe valg, så burde du tenke deg jævlig nøye om. Jeg skal ikke på fylla nå! Det må du. Hva er det som har skjedd med oss? Jeg kjenner ingenting. Jeg blir ikke drita. Jeg har nettopp fått tilbake resultatene, og Aset og Alok-prøvene er enorme. Alkohol-dehydrogenase-nivåene er så lave som jeg aldri har sett før i et levende menneske. Antagelig så har dere utviklet en toleranse for alkohol. Slik det ser ut, dere aldri vil oppnå en promille på over 0,5. Hva er det du driver med? Gutta! Du skal ikke holde denne konserten her uten promille. Pirum er jo uka. Og det som rammer Pirum, det rammer uka. Jeg har vært på arkivet. Dødens dal? Store på arkivet. Men volumprosenten 98, det er ikke kjemisk mulig. Den flaska må vi ha. Det er vår eneste løsning. Uten den så blir det ingen konsert. Det er studentidværelse. Uten grøftefyll. Det er helt utenkelig. Følge byggemessens notater, rett til øl fra forholdstiden. Aldri en konsert. De kommer aldri til å gi fra seg det ølet. Vi er nødt til å bryte oss inn og ta det. Det kommer til å bli utrolig farlig, men vi skal greie det. Her er Point of Entry. Går gjennom disse gangene. Det krever utrolig høy presisjon. Jeg må ha noen flaska! Skjønner du det? Ok, gutta. Nå er det straks klart til konsert. Uka 13. Vi har fortsatt ikke. Det vil jeg nok skal tenke på noe her. Du må til helvete! Nå tror jeg vi er klare.